Bård, i et intervju med TV 2 i fjor så sa du at du nesten ikke kan svømme. Altså. Ja, når du, det så når du gjør mange intervjuer til slutt, så har du ikke noe mer å gi fra privatlivet ditt. Når du er sånn, er det ikke noe mer du kan fortelle? Men jeg har jo badet sammen mange ganger. Men har du ikke lagt merke til når vi bader sammen her, at jeg alltid tilfeldigvis, jeg fant en gammel isopor, jeg kjøper litt på det. At jeg alltid gjør det. At jeg kan, just, det var tilfeldigvis noen som har glemt igjen noen egg. Jeg har ikke lagt merke til det. Du er veldig, det, nå går ting opp for meg. Men kan du ikke svømme? Nei, men så la oss si etter en 10-15 meter så begynner det akkurat som sånne valer som hopper litt, og så at de skal ned igjen, så overkroppen tipper nedover. Ja. Og du får ikke hodet over, rumpen din. Hørt da. Først er det sånn, og så tipper den nedover. Har du prøvd å bruke armene? Jeg har prøvd alt. Men det må du gjøre noe med. Janne. Ja, det er sånn, når, de spurte, når TV 2 spurte om jeg kan være med på det programmet, skal vi stupe? Da var jeg, åja, skal vi dø, som jeg kalte det. Så jeg sa nei til meg en gang. Jeg, nei, sa jeg bare, har så mye å leve for.